nå skal presentere resultatene av rektorvalget 2009. Takk for det. Ja, det er en glede for meg å presentere resultatet som foreligger. Alle har stemt her. Det var stor oppslutning om valget. Og det er et svært klart utfall. Det er slik at Ottersen er valgt til... Ja! Ottersen har fått 65%. Wow! Og begynner 35%. Og det var flertall for Ottersen i alle stemmekategorier. Ja! Gledelig stor valgdeltaking i alle grupper, større enn ved forrige valg. Detaljene omkring avstemming i de forskjellige gruppene vil bli lagt ut på dette ganske snart, så vi tar i dag.